Not bad. To inn og bumper ut. Da er vi også klare, vi. 4, 3, 2... Hei og velkommen til Senkveld. Kveldens program blir noe, det blir noe helt utenom det vanlige. Ja. Det skal nemlig i sin helhet dreie seg om Jessheims store sønn, Peder Strømberg. Ingen andre. Og for i dag, mine damer og herrer, trer nemlig Peder inn i de voksnes rekker. Og stjernene står virkelig i kø for å hylle dagens hovedperson. Det er ja, fantastisk. Ja. Men før vi sender stafettpinnen... Stafettpinnen er et vanskelig ord. Ja, da, men det går fint. Ja, ja, ja. De er på fest. Ja, jeg er jo gøy. Så vi bare sier, Peder... I dag så er du kongen, og du har krav på å få alt som du vil. Og det bør du utnytte. Ja. Det var alt. Vi håper du får en fantastisk dag. Der skal de klippe inn masse greier. Ok. Skal vi bare gi inn en pause? Nettopp. Sånn ja, og så ut av den. Fortsatt lykke til med dagen. Ha en fantastisk feiring. Ha det bra. Ha det.